Jeg heter Christian Birkeland, og jeg en norsk fysiker som fra siste halvdel av 1980-årene har forsket på nordlys, og jeg har forsøkt å forklare hvorfor polarlys bare oppstår i områder sentrert omkring jordens magnetistiske poler. Høstene 1903 viste jeg de første tegningene av Tarellaen til mine medarbeidere. Jeg simulerte nordlys i min Tarella, der den kuleformede magneten som forestilte jorden var innelukket i en glasskasse som kunne tømmes for luft, et vakuumkammer. Sammen med et katodestrålerør som var modellens sol. Katodestråler er elektroner som sendes ut av en elektromagnet. Jeg observerte at elektroner i katodestrålene skapte en lysglød i områdene omkring polene på Tarellaen. Jeg mener at strålingen som forårsaket nordlys kom fra solen, siden det var observert mye nordlys i forbindelse med solflekkaktivitet. En solflekk er et område på solen hvor temperaturen er redusert, og det vil bli oppfattet som mørke flekker. Jeg brukte en rekke Tarellakuler i mine eksperimenter. Kulene var elektromagneter plassert i hule kuler av messing eller aluminium. En av Tarellakamrene mine så fortsatt i fungerende stand i Tromsø.